kan være vanskelig. Og så er det jo sånn at ting går gærent. Altså man legger opp behandlingsplaner og sånt, og det ser veldig fint ut, og så går det to dager, og så er alt kjørt helt rett vest. Er det pasientens feil? Eller er det legens feil? Eller er det andre behandleres feil? Eller er det problemets iboende uløselighet, eller løselighet, eller mellomting mellom det? Eller er det en kombinasjon av disse tingene? Jeg tror det er noe av alt her. Også det er en del av denne problematikken som er veldig vanskelig å løse. De som klarer, og de som påstår at de har sånne quick fix for å løse sånne problemer, de har stort sett lite å melde når man skal gå dem etter i korta. Altså det er mye vanskelig problematikk, og da må man på en måte ta litt høyde for at ting går både opp og ned. Og det som er litt viktig er at for en del pasienter kommer ut av det og på en måte blir oppnår recovery og blir rehabilitert og legger ting bak seg. Andre gjør det ikke. Og for mange så blir det en sånn never ending story, mer eller mindre intens på en måte. Og slik jeg tenker det, så er det viktig å på en måte aldri si at dette er din siste sjanse. Nå får du siste sjanse, så gjør du ikke sånn som vi sier nå og sånt. Nå så får du bare gå som du gjør. På en måte at man, det er ikke den holdningen man skal ha, for i siviliserte samfunn så er det aldri noen som gir noen siste sjanse. Altså man blir plukket opp igjen, og så prøver man igjen, og sånn er det ikke minst i rusfeltet. Så man må... Det er viktig at man ikke ser det som sitt personlige nederlag som behandler når ting ikke går sånn som du håper at det skulle gå. For det er bare sånn verden er. Og så jobber vi videre og prøver å gjøre det beste ut av det. Og til slutt, for å oppsummere, så har allmennlegen et ansvar i behandlingen av rusmiddelavhengige, helt klart, slik jeg ser det. Alle allmennleger møter pasienter med rusmiddelavhengighet i ulike settinger og med ulike typer av rusproblematikk. Og godt legearbeid på dette feltet, som på alle andre felt, krever læring og utvikling av kompetanse og erfaring. Og legen må følge grunnleggende faglige og fagetiske retningslinjer på dette, som på alle andre felt. Og på grunn av syndromet, for å kalle det alvorlig rusmiddelproblematikk for et syndrom, og på grunn av den særlige karakteren, så må legen være særlig overvåken på at praksisen er forsvarlig. Og i det, så, det er jo egentlig et juridisk begrep, og i det så ligger det at praksisen ikke skal være til skade for pasienten eller andre. Særlig i forhold til legemiddelforskrivning og det å avvise pasienter som er syke. Og ved en overfladisk undersøkelse, eller late undersøke og over så alvorlig sykdom som ligger under rus. Det er viktig. Og det er når det er tilsynssaker på ting som har gått veldig gærent i behandling av sånne pasienter, og fylkesleger er inne og studerer, så er det ofte ting som har med legemiddelforskrivning, eller at man overser og avviser pasienter som er syke. Det er ofte sånn problematikk som er fremme. Så bør legen ha evne til å utvikle evne til å jobbe med egne holdninger. Og jeg liker godt et begrepp som kalles emosjonell læring. Vi tror kanskje at følelser er noe som vi aldri kan gjøre noe med. Men bare ta et eksempel. Så hvis man ser på gjennomsnittsnordmannens holdning til homofili i 1970, og sammenligner det med 2015, så har det skjedd en enorm revolusjon, og det er en sånn kollektiv emosjonell utvikling i befolkningen i hvordan man ser på homofili. Og noe lignende kan man tenke seg i forhold til å akseptere ruslidelser som en form for sykelighet som man må jobbe med. Og til slutt så bør legen ha å utvikle evne til tverrfaglig samarbeid med pasienten i sentrum. Og så må man på en måte bygge ned den legens eneveldighet som behandler i dette fagfeltet og jobbe sammen med andre. Og derfor så kalles jo også spesialisthelsetjenesten på dette feltet her for tverrfaglig spesialisert rusbehandling, og det ligger jo nettopp at du skal ha både det medisinske og det sosialfaglige perspektivet. Du skal ha både et psykologisk perspektiv og et biomedisinsk perspektiv og så videre. Du skal ha det tverrfaglig og helhetlig. Takk for oppmerksomheten.